Klokka 10.43. Mamma vår har kjøtt brunstykk. Og jeg pleier for en ny dag. Det er lørdag. Og i dag er det litt finere vær ut. Sol. Så i dag blir det litt tramp og litt forskjellig til å følge med. Nice. Jeg vil si at vi snakkes ut på trampen. Følg med nå. Ok, snart kan jeg prøve å ta noen triks. Skal du prøve nå? Hvor mange prøver unna nå? Bare gå for det! Ja! Endelig backflip!